jeg savner litt det kicket fra mesterskapet når det drar seg til borte i Kina i desember. Det er utrolig avgjørende at hver enkelt er glødet på sin oppgave. Slå ut håret litt, ekstra. God kamp. Sitter du midt, en grå. Og jeg så veldig tidlig at jeg hadde ikke bare fått tak i en veldig god spiller, men jeg så typen som leder, typen som en som skulle være med å utvikle og prege norsk håndball. Ja, dette kommer ikke til å gå bra. Alt var snill, liksom. Marit var veldig sånn aktiv i motiveringen inn mot 99. Fikk låne gullmedaljen hennes da, fra 98. Og hele Norge forventet at vi skulle vinne. Det var bare gull som var godt nok. Det var god til å se hva som er viktig i et lag. Å høre på spillerne, det er jo vi som er på banen. Du er jo en person du blir glad i, da. Det er ikke sånn at ikke hun blander seg. Det gjør hun også. Hun er jo beskyldt for å ha en veldig sånn demokratisk og snill lederstil. Men det stemmer jo ikke, vet du. Vi vet jo hvem som er sjefen. Det er ikke tvil om det, men... Så vet jeg at skal jeg gjøre en bra jobb i neste rolle, så er jeg nødt til å være på hugget der. Da kan ikke jeg gå og samle så mye og være klar for ny innsats. Det er to epoker i norsk kvinnehåndball. Det er den før og den etter Marit.